Hjemme hos familien Danielsen på Sand I Norodal har det ikke vært stille I huset siden Jan Werner ble født for 17 år siden. Gutterommet har vært øvestudio, og familie og naboer har hatt konstant underholdning. Jan Werner bestemte seg tidlig for å bli artist, og han har blitt lagt merke til fra han opptrådde offentlig første gang som 8-åring. Siden har han vunnet mange konkurranser, og han har deltatt I underholdningsprogrammet. Jan Werner har nådd sitt høye nivå på egen hånd. Han selvlært som sanger, og dyrker ved siden av sangen sin store interesse for teater, som leder og alt mulig mann ved Nord-Odal Amatørteater. Jeg kan love dere, en ung mann med en stor stemme, når han nå framfører Anthem fra nordiske musikere, skal vi si det, Chess, Jan Werner Danielsen. Ah.
Jan Werner Danielsen. En mer igjen, en igjen, og den spesiell. Det nemlig nå OLs første gullmedalje skal deles ut til vinneren. Og hvem andre skal dele ut den enn presidenten I LOK, Gerhard Heiberg. Her har vi Pernille. Hei. Hei, og du har med deg denne ærefulle lasten, en helt flunkende ny gullmedalje. Hvordan føler du det? Jeg føler at nå vi I gang. Når jeg ser at første gullmedalje skal deles ut I dag, så begynner OL. Mm. Synes du det greit at det en kulturmedalje først? Jeg synes det, fordi vi prøver å få kulturen på med linje som idretten. At vi da begynner med kulturen etter at vi har holdt på I lang tid, så dette passer veldig bra det. Ja, og vinneren av gullmedaljen av de 100 000 kronene blir også invitert opp til Lillehammer for å være med I kulturprogrammet der oppe. Ja, det meningen at vedkommende skal få en sjanse til å forestille seg og på den måten kunne eksponere det han eller hun måtte stå for og også da motta en del impulser ved å være på Lillehammer. Folkens, dere klare? Dere klare? Nei? Jeg tror vi må gjøre det. Jeg skjelver. Alle andre, jeg også. Ja. Det var vanskelig å skille her. Første pris gikk til deltaker C. Jan Werner Danielsen. Jeg har en liten sjektel her også. 100 000 kroner. Nei, den ikke så liten. Den ikke så liten. Du skal få lov til, du skal få slippe å synge om igjen. Du skal få lov til å roe deg litt grann. Vi tåler nemlig veldig godt å høre opptak av det du sang her, og så skal vi prate mer med deg etterpå. En skikkelig applaus for Jan Werner Danielsen, gullmedalje! Oh,
Jan Werner Danielsen. Og det var et stort steg inn I noe helt nytt og spennende. Har du skjønt det selv? Alt som har skjedd I kveld? Nei, det liksom litt sånn utenom kroppen bevegelse, eller opplevelse. Opplevelse, ja. Ja. Kan jeg spørre deg om hva du skal bruke 100 000 kroner til 17 år gammel? Nei. Nei vel? Og så du selvlært. Det ingen du har å takke for at du har kommet dit du Jo, forferdelig mange. Det folk som har støttet meg, mamma og pappaen min, og broren min, og alle familien. Og folk som veldig vennlige, spesielt I NRK, så vil jeg gjerne takke alle som har vært så kjempehyggelige. Og så Norodal. Norodal, ja. Hilse hjem. Du skal takke deg selv. Ikke sant? Og vet du hva, et lite råd fra meg, vet du hva? Hvis du skal synge mer og noe, det skal du. Ja, takk for applaus. Og vet du hva, Jan, du skal ut I den store verden, ikke sant? Og synge, I hvert fall I Norge først. Du må alltid huske på å synge med hjertet ditt, aldri med hodet, og det kan du. Lykke til. Ja. Jan Werner skal få lov til å synge med sjela si. I plattstudio også. De samme plattselskapene som står bak denne utgivelsen som du skal få, de har invitert deg til å gå I studio og spille inn for dem på en CD. Og så glemte jeg visst å si at riktig nok skal du opptre på Lillehammer under OL, men nummer 2 og 3, Lisa og Bjergsted Jazzkvartett, de skal få lov til å opptre under avslutningsseremonien på Paralympics, så vi tar vare på talentene våre. Jan Werner, dette skal bli en lang natt. Ja, jeg har en følelse av det. Ja, vi skal hygge oss, og vi skal feire deg. Men nå... Ivar, skal ikke Gerhard Heiberg synge «La ilden lyse» nå? Du har sagt at han skal gjøre det. Nei. Han sitter jo der. Ja, han sitter der, og der skal han få sitte, og han skal sammen med oss få lov til å oppleve dette fine musikkstykket «La ilden lyse». Men det noen helt andre som skal synge. Dere vil få se dem etter hvert. Så da det bare å si til alle dere seere, der dere, og alle dere publikum, tusen takk for I kveld. Takk for at dere hentet fram Jan Werner, og ha en god aften videre.